Og når de kom i fengselshullet, hva er det de gjorde da? De satt i og klaga, satt Paulus og klaga. Sånne tullinger! Her kommer vi! Og forkynner glade budskapet, full av kjærlighet. Så får vi juling, de banker oss. Se, vi har, jeg har knust ryggen på grunn av alt dette her. Og jeg har så vondt, ava, ava. Når det er rotter som spiser i sårene mine, ava, ava. Sånne tullinger! Nei. Paulus og Barnabas, de blåste i sine sår. De satt i gang og lovpriste Herren. Hellig, hellig er du! De hadde satt beina deres, men satt de fast i blokka. De satt fast der inne. De kunne bli drept der inne. Dagen etterpå, henretta, døde. De brydde seg ikke. De brydde seg ikke. De satt bare i lovprisning. Å, Adonai, Adonai. Å, jeg elsker deg, min hellige far. Jeg elsker deg. Blodet rant. Knoklene sto ut av skinnet på dem. De satt og bare lovpriste Herren. Hva skjedde da? Fengselsdørene brøt opp. Jordskjelv. Fengselsdørene brøt opp. Gud kom. Gjennom den salvelsen.